Når tidenes beste kvinnelige hopper, må vi nesten kunne si, Sara Takanashi sitter igjen på toppen, men hun må også hoppe langt. Ja, det gode forhold i bakken nå. Fin oppdrift. Kan hun utnytte det? Får kjempehøyde Takanashi. Og han gjør det. Hun gjør det nok igjen. Og lander ganske fint også. Ja, det nok seier nummer 100 og et eller annet. Nei, unnskyld. Pallplass nummer 100 og et eller annet. Og seier nummer 60. Det vanvittig. Seier nummer 60 blir det på Sara Takanashi. 99 meter her. Hun har 153 starter. Hun har vært på pallen 105 ganger før i dag. Og dette blir hennes 60. Seier. Det helt fantastisk, og det utrolig at hun har hatt det litt tungt i noen år. Her hun. Det mye vilje i både hopping og landing. Tøff hopping. Men Silje, det fantastisk bra nok en gang på pallen, og det så nært, så nært. Ja, 239,2. Vi må være fornøyd med det.